Når du har vondt i nakken eller plaget med nakken, så er det lurt å se litt på hvordan du sover. For å se om det er noen grep som du kan ta der. Ofte er det veldig enkle grep, men når du ikke vet om de, så kan du fortsette å gjøre de samme tabbene, og det kan være med å provosere smerten i nakken. I forhold til madrasser så skal vi ikke snakke så mye om det. Det er det viktigste at du har madrasser du synes er behagelig, og som du ligger godt på. Noen liker myke madrasser, noen liker harde madrasser, men det er lite bevist på at det ene er bedre enn det andre. I forhold til puter, så det er det vi skal fokusere mest på. Når du ligger og sover om natten, så er det gjerne tre måter man pleier å sove på. Gjerne enten i rygglingene, på siden eller på magen. Hvis du sover på rygg, så er det en god stilling for nakken, og i utgangspunktet er det en veldig skånsom måte å sove for nakken. Det du skal tenke på er at da trenger du en myk pute, du trenger ikke en fast pute, og puten trenger ikke bygge mer opp enn en 2-3 cm. Så når du da ligger, så er det viktigste med puten at den kan støtte deg litt opp, og gjerne at den støtter litt under nakken, og at du ligger godt her. Hvis du har en for tjukk pute, eller en fast pute, så er det veldig lett å bli liggende veldig høyt med nakken. Det er ubehagelig å puste, og nakken får en litt sånn strekk i løpet av natten, så er det ikke god. Du skal også være litt bevisst på, hvis du kjøper en pute som er formsydd, at den ikke bygger for mye opp under nakken, sånn at du blir hengende bakpå. Men den 2 cm bygd opp, og haken litt inn, så har du en veldig god sovestilling. Hvis du sover på siden, så vil ikke den samme puten fungere som du ligger på rygg. Det er på en måte du ønsker å ha en litt linje med nakken som går rett ned, slik at hodet ligger rett frem. Du kan fungere med en lav pute, men som oftest tommelfingeren skal være litt hardere, slik at du ikke blir hengende for langt ned med nakken. Så jeg tar den vekk, så ser du litt grann, hvis jeg har for lav pute, så blir jeg liggende litt ned med hodet her. Du ønsker å bøye den opp, sånn at den ligger cirka her. Så gjerne en litt fastere pute, eller en litt høyere pute da. Da får du god støtte, og du kan ligge godt om natten. Dette er også en god og skånsom stilling for nakken, så det er fin å sove på. Den stillingen kan gi litt utfordringer, det er hvis du ligger på magen. Hvis du ligger på magen, så har du en for stor pute, så det er veldig lett for at du blir løftet veldig bakover, og i tillegg så må du vri hodet som langt over til siden. Og når du vrir hodet veldig langt over til siden, så i løpet av en natt, så blir det selvfølgelig vondt i nakken. Altså det blir ubehagelig for nakken å ligge i den ytterstillingen hele natten. Så hvis du må sove på magen, så er det et enkelt trikk som du kan gjøre. Det er å ta en litt stor pute. Her tar jeg en sofa-pute for å vise deg. Du kan også ha en pølse, eller en litt tjokk og god og fast sovepute. Og så ligg den under deg, sånn at du kan ha skulderen oppå den puten. Hvis den er lang nok så kan du ha bein oppå, så er det superbra. Ha skulderen oppå der, og når du ligger og sover nå, så har du plutselig mye mindre vinkel i nakken. Så i stedet for at hodet må være vridd helt dit, så kan det komme litt fram, og du har en mye mindre vridning i nakken når du sover. Det kan gjøre underverker i forhold til det å kjenne om nakken er stiv og støl dagen etter du har sovet, om du er en som alltid sover på magen. Der har du noen gode tips for hvordan du kan få litt bedre søvn.